bodd lenge I LA nå. Hva du savner mest med Norge? Det maten, tror jeg. Spesielt? Leverpostei. Men blir du gjenkjent der borte, eller? Nei, jeg har ikke egentlig hatt noe plate ute der på 8 år, så det... Men hvordan går det med nye prosjektet? Det går kjempebra. Når det platen kommer? Til neste år, tror jeg. Jeg har ikke en dato enda. Hvor lenge du hjemme for nå? Hvertfall I 3 uker til. Ja. Og hva det beste om å være tilbake, bortsett fra maten? Det å se venner og familie. Og bare kose seg, egentlig. Ha litt fri. Ja. Så. Det vel ikke best som Harry Potter, da? Ha litt dødsettig. Magien. Magien, ja. Magien, da.